Velkommen til andre forelesning i IB 101 Web og Media. I dag er egentlig målet å få installert Drupal. Kanskje vi rekker å si litt grann om oppbygning og struktur i Drupal, men ikke helt sikker. De som ikke er her i dag, de håper jeg er på ski, men ikke på et sted hvor det er skredfare. Vi vil ikke miste noen elever. Eller studenter. Jeg tenkte kanskje at vi kunne si litt generelt om internett før vi starter. For nå har jeg tvunget dere til å bruke FileZilla. Til å laste opp et dokument fra din maskin opp på det vi har kalt en server. Og så har vi snakket om at det som havna ned i en mappe som het www, eller www, det ble vist på hjemmesiden din. Og det har vi gjort av en grunn på en måte, for det første for at dere skal drille FileZilla litt, og for det andre for å skjønne at hvordan ting henger sammen. Men vi kan si litt grann allikevel. Ja. Når vi går på et nettsted, så hva er det egentlig som skjer? Og det er jo greit å vite i et sånt kurs som det her. Hvordan kommer den her opp? Er det noen som i det hele tatt gidder å bry seg om det? Nei, men vi skal bry oss litt om det. Bitte litt om det. Så alle laptopene våre, alle PC-en, telefoner og alt vi har, de er på internett. Og alle de her nettsidene, de ligger på datamaskiner som også er på internett. Så hva er det som skiller våre laptopper fra de der andre maskinene som vi velger å kalle servere? Og det er svaret egentlig ingenting. Du kan til og med få telefonen din til å oppføre seg som en server hvis du vil. Det er litt upraktisk, men av og til offline og sånn. Så en server, det er en maskin som har en fast adresse, og som er på hele tiden, og som har programvare for å vise nettsider. Men egentlig så er det bare en datamaskin. Permanent adresse, på hele tiden, og at den har programvare for å vise det. Og det kaller vi da, når det gjelder nettsider, så kaller vi det for en nettjener eller en webserver. Og den mest kjente, den heter Apache. Og den kan dere installere på laptopen din og leke lokalt hvis du har lyst. Så det er i hvert fall forskjellen fra din PC og det som vi kaller en server, er rett og slett bare måten den brukes på. Ingenting annet. Så hvis det er gitt, så er jo spørsmålet hvordan får vi tak i denne nettsiden her? Vi skrev panorama der oppe. Det klarer vi ikke å skrive da, men det der var målet vårt. Og nå ditt. Jeg har klart ikke å skrive det rett nå heller, det mangler en A. Men panorama i himmel.no, hva er det som faktisk skjer? Jo, det navnet her, det blir oversett til et nummer, det vi kaller en IP-adresse, som er det som er permanent på datamaskinen. Alle tingene vi har, har en IP-adresse. Telefonen din også, når den er på nett. Og det er rett og slett et nummer som identifiserer den, sånn som vi kan finne på internett. De navnene her er bare praktiske ting. Så nettleseren din, den slår opp det navnet i noe som heter DNS, som rett og slett er en telefonkatalog, og henter tak i den IP-adressen, som er et nummer. Og så tar nettleseren din kontakt med det nummeret, som rett og slett er adressen til serveren, og så spør den om å få noe. Og det en spør om å få, det er en side, et dokument som ligger på den serveren. Og da er det litt enklere å vise det hvis vi går til den saken her. Hvis vi ser helt oppe i adressefeltet, så kommer den første biten, det var det jeg ikke klarte å skrive, som er panorama.himmelde.no. Det er domenenavnet, det er det som identifiserer serveren, og som blir oversatt til en IP-adresse, til et nummer.
Hvis noen skulle ha lyst til å leke med det her, så heter det NS Lookup i Windows, og i Linux så heter det Digg, og på Mac så heter det kanskje Digg også. Men det er rett og slett en kommando som gjør det samme som nettleseren. Det slår opp i den telefonkatalogen som vi kaller DNS. Og hvis du gjør det, så får du tilbake et nummer. Nå er det veldig liten skrift her, men vi ser at nummeret er 158-38-82-27. Så hva synes dere var lettest å huske? Panorama, Himmelde og NO, eller 158-38-82-27? Nei, det er helt åpenbart. Og det er grunnen til at vi har det som heter domennavn. For å klare å huske det, for å klare å skrive det. Men i prinsippet så kunne vi ha gått rundt og husket de nummerne der. Så den ene biten, vi tar altså og gjør et oppslag mot en adresse. Og den andre biten av, holdt på å si, nettsider, det er den stien der. Og det er rett og slett, i gamle dager, nå er det litt annerledes, men i gamle dager så er det rett og slett bare en sti på filsystemet. Og det er det dere holder på med i Filezilla, ikke sant? Dere laster opp et dokument, og så skrev dere navnet på det dokumentet i adressefeltet til nettleseren. Og så fikk dere det opp. Og det er poenget, at den biten der, den matcher et eller annet på filsystemet. Så nettleseren din, den tar altså kontakt med serveren som står der borte, ber om å få et dokument, og så sender serveren det tilbake. Og der kan vi selvfølgelig tegne hvis vi har lyst. Vi kan prøve og se om vi får det til. Det er ikke sikkert. Her har vi en boks, så kan vi tegne sånne bokser, ikke sant? Så kan vi tegne piler mellom dem, og det er enda vanskeligere. Skal vi se. Og der gikk det bort. Og jeg gidder ikke bruke tid på det. Jeg hadde tenkt å bruke tavla, men vi kan ta det etterpå hvis vi orker. Poenget er bare at du har de her to boksene, en server og en datamaskin. Datamaskinen av de spør serveren om å få et dokument som sender det tilbake. Og det er det her som driver internett hele tiden. Samme hva dere gjør, om dere er inne i en app, om dere spiller faktisk, hvor det er noe som registrerer informasjonen, så er det din datamaskin, telefon, whatever, som tar kontakt med en eller annen server, som rett og slett er en annen datamaskin, men som har programvare for å behandle det du spør om. Nei, jeg dropper tegninga. Jeg gjør det. Vi kan tegne på tavla etterpå. Så skal vi bare installere Drupal og bli ferdig med det. Ja. Vi prøver å gjøre det. Og nå skal jeg gjøre det på den tungvinte måten. Jeg skal late som jeg ikke vet alle tingene jeg kan gjøre feil. Og så skal jeg gjøre det feil sammen med dere. Og så gjør vi det feil nå, og så skal jeg lage en kort video hvor jeg unngår alle feilene. Litt for å vise dere hvordan ting er. Og hvis noen synes at ja, det her var veldig tungvint, så er det omtrent så tungvint samme hva dere bruker. Det som er litt kjekt er at det finnes tjenester på nett hvor ting er forhåndsinstallert. Så det finnes tjenester som har forhåndsinstallert Drupal. Det finnes tjenester som har forhåndsinstallert WordPress. Så dere slipper å gjøre noe som helst. Og dere kan selvfølgelig betale folk for å gjøre det. Så la oss nå si at vi har googlet og funnet ut at Drupal, det ligger på drupal.org. Vi har vært veldig flinke og googlet oss frem til den siden her. Og så skal vi komme i gang. Og det her var alltid en test. Klarer vi å finne ut hvordan vi kommer i gang? Vi kunne for eksempel lest om Drupal 8 og så videre. Vi kan se en demo eller vi kan laste ned. Så vi la oss prøve å laste ned. Og da kommer vi hit. Og her er det jo første plassen hvor vi må gjøre et valg. Om vi skal ha en tar gset eller en zip-fil. Og det sier oss ingen verdens ting hvis ikke dere er datafolk. Og det går akkurat for det samme også. Okay? Så det, for de fleste så har ikke engang filstørrelsen noe å si, men dere ser at den der tar gset-en er mye mindre da. Så vi laster ned den. Bortsett fra at jeg ikke klarer å treffe en sånn. Ja, laste. Og kom igjen. Når det er 0 sekunder igjen, så forventer vi at den er ferdig, vanligvis.
Da blir jeg utålmodig, så da går jeg hit og så ser jeg om han har kommet. Og det har han. Ok. Så her har jeg fått en fil som heter drupal-8.0.2.targz og så videre. Og den der skal dere pakke ut. Hvis dere har en Hvis dere hadde valgt en zip-fil, så hadde det vært én prosess, men nå er det to prosesser, siden jeg valgte en ikke-zip-fil. Så jeg valgte å pakke ut her to ganger. Der kan dere se på opptaket. Vi ser om vi klarte å få den til å Og da tar det litt tid. Masse filer. Spennende, ikke sant? Veldig. Kunne kanskje gjort det her på forhånd, sånn som på Ingrid Hjelst. Nei, dere vet jo ikke om det. Men man kan jukse og lage ting på forhånd, og så går det litt fortere. Det betyr jo at dere har tid til å ta meg igjen. Det går jo så tregt. Jeg gjorde det på en litt annen måte selv, da. Så jeg var ikke klar over at det var så tregt. Det er jo rett og slett fordi at det er veldig, veldig mange filer. Og vi er oppe i 12.000, ser det ut som vi kommer til. Passerer 12.000 der, ja. Og det er jo et monster av et filsystem, men det er for at det ligger veldig mye rart inni der. Men da har du i hvert fall fått en mappe som heter Drupal-802. Og inni den så skal det ses omtrent sånn ut. At det begynner med core og modules, bla bla bla. Den mappa der, den skal vi laste opp med FileZilla, og det kommer nå da selvfølgelig til å ta en evighet. For det tenkte ikke jeg på. Hvis dere lurer på hva jeg brukte for å pakke ut det her, så ser dere at jeg bruker 7-Zip, som sannsynligvis er det beste programmet, men det går for det samme hva dere bruker. Skal vi se om vi har Og min student, han heter 01618, og han har et passord. Hvis jeg skrev rett, og det gjorde jeg. Og da ser dere at han her, studenten han her, han har ikke gjort noe. Han har ikke engang gjort oblig 1. Fordi at den trippel-dobbel-V-mappa mangler. Og det kan han for så vidt gjøre. Fordi at jeg tror vi skal ta og rett og slett laste rett opp og rene med. Så nå drar vi den bare over. Og det her tar jo da alt for lang tid, dessverre. Hvor lang tid tar det da? Nå er vi oppe i 500. Ja, mens den holder på med det der, da, så kan jeg vise noe for IT-folk. For de som har lyst, de som ikke er redd for kommandolinja. Det går an å koble seg til det akkurat den samme serveren med SSH. Så ib101 himolde.no. Så det her er til ære for IT-folk. IT-folk. Det er noen av de her også. Så nå er vi inne i mappa mi, og det ser vi at den har dukket opp den der. Skal vi ta det litt større, så IT-folka som er her faktisk ser. Hvis dere skal gjøre det her på en effektiv måte, og det er jo, så skal dere bruke verktøyet som heter Drush. Jeg kommer til, gjennom hele kurset, til å vise en alternativ måte å gjøre ting. Vi kan gjøre det via FileZilla og via webgrensesnittet, eller vi kan gjøre det med Drush, som er et kommandolinjeverktøy. Så hvis jeg har lyst til å laste ned Drupal, så kan jeg si sånn.
Og da vil vi ha den der. No. Det var litt dumt, for det var det mappa allerede. Skal vi ta og lage en mappe som heter test, så går vi inn i test. Og så bare for å sammenligne, så kjører vi altså installasjonen eller opplastingen inn her nå på direkte på serveren. Ja, ferdig. Det var altså nedlasting og utpakking samtidig. Og her har vi kommet til 5000 av de 12000 filene. Så poenget mitt er at for de som ikke er redd for kommandolinja, som har brukt PuTTY før og sånne ting, så er drush veldig, veldig, veldig effektivt. Så nå har jeg allerede den der mappa mi her. Så nå kan jeg faktisk bare avbryte den her filesilla-greia her og bruke det jeg har lastet ned der, for det tar så lang tid. Var ikke det jeg kjøpt? Så sparte vi litt tid. Skal jeg bare rydde litt her, mens dere... Sånn, da kan vi gå tilbake i filesilla. Det var bare for å spare tid. Ok, så her har vi Drupal-mappa mi med alle de filene jeg ville ha med core og modules og så videre. Så alle sammen bruk drush hvis dere kan. Hvis jeg går på hjemmesiden min, så husker vi at det var ib101, imolde.no, og så tilde, og studentnummeret 1618. Så skjer det ingenting, fordi at jeg mangler den www-mappa. Så nå har jeg to valg. Jeg kan enten lage www-mappa og flytte Drupal inni der, eller jeg kan bare endre navn på Drupal-mappa til www. Og det er det jeg gjør. Så jeg går i filesilla, tar den der og høyreklikker, eller klikker F2 hvis dere vil. www. Der har vi en www-mappe som inneholder Drupal-installasjonen min. Og det er det enkleste, men om dere gjorde det sånn, det er ikke så nøye. Og da kommer dere hit. Og nå skal vi gjøre resten av installasjonen i nettleseren. Og vi kan, men vi må ha filesilla oppe for at det kommer en del beskjed til oss. Ja, språk. Hvis dere har satt opp nettleseren din til å bruke norsk, så vil den foreslå norsk som standard her. Den her Chromen her, den har engelsk som standard, så derfor så gjorde den det sånn. Kanskje vi skal endre til norsk som standardspråk? Ja, vi gjør det. Norsk bokmål, for de som har Chrome og ikke, og så skal vi ta det øverst. Done, og så tar vi og laster denne siden på nytt, skal vi se om den oppdager det. Så sånn ser det ut for dere hvis dere har norsk som standard i nettleseren. Da vil den foreslå norsk bokmål, og så sier den for at vi blir lastet ned. Så dette er en viktig beslutning. Vil dere ha Drupal på norsk, oversatt sånn 90%, eller vil dere ha det på engelsk? Og kunne få hjelp fra engelskspråklige. Og da spørs det hvor trygg dere er på engelsk. Hvis dere er veldig trygge på engelsk, så kan dere like gjerne kjøre hele greia på engelsk. Altså grensesnittet. Nettstedet ditt, det som du lager av innhold, kan selvfølgelig være på norsk allikevel. Men nå skal jeg velge å ta det på norsk. For da får man flest feil. Så da får du den første. Oi. Så de her røde krysser og røde skrifter betyr at det er noe feil. Så står det at Translation Directory does not exist. Create the directory cites default files translations. Ok. Jeg føler vel litt svett allerede, ikke sant? Ja. Da må vi huske, og grunnen til at jeg tar det her er rett og slett fordi at denne type feilmelding vil dere få underveis et par ganger. Så den stien der, det er fra den mappa hvor Drupal var installert i.
Så sites, default, files, translations. Og da må dere gå inn i FileZilla og se hva som er der. Så nå jeg inne i Drupal-mappa mi, og der har vi sites, default. Oi, ja, men det jo ingen files. Ja, da oppretter vi inn. Ok? Files. Og nå skal jeg gjøre et triks som sparer dere litt arbeid. At dere allerede nå bare går inn på rettigheter på den. Og så sier dere at alle sammen skal få lov til å skrive på den. Og så, ja, det her litt kjedelig. Den, det står XXX. Skal vi ta en cancel, og så kan vi ta en refresh her oppe. Og så prøver vi igjen å gå på permissions. Ja, da var det fint. Ok. Alle sammen skal være hooked av. Ok? Eller man kan skrive 777 her nede for de som er veldig nørdete. Når du har gjort det her nå, så trenger du ikke opprette translations-mappa. Nå har vi juksa litt, for jeg vet hva som skjer. Så prøver vi try again. Og da begynner han å laste ned. Så nå har han lastet ned oversettelsen, og vi ser at alt sammen står på norsk. Og her tror jeg, i installasjonen, så tror jeg faktisk alt sammen er oversatt. Nei, kanskje ikke igjen. Vi får se. Standard eller minimal? Ja, alle dere skal ta standard. Hvis dere tar minimal, så må dere gjøre alt selv. Og da blir det veldig skummelt med Drupal. Så da tar vi standard, og så kommer det, det enda en feilmelding, ikke sant? Fil med innstillinger eksisterer ikke. Så den sites default settings, den finnes ikke. Og da kan vi jo sjekke i Drupal da. Default. Ja, det er en som heter default settings PHP, men den her skulle hete settings PHP. Ok, nå prøver jeg å være litt dummere enn jeg er da, greit. Dere overlever det. Så nå skal vi opprette den der. Og vanligvis da, hvis du er Windows utforsker, så kan du jo ta copy og paste, ikke sant? Hvis du høyreklikker her, så nei, ingen copy-mulighet. Og det her hater vi. Så det vi faktisk da må gjøre, det er å laste opp den samme filen, men med annet navn. Så enten så laster du den der ned, last ned, og da dukker den opp her nede, og så endrer du navn på den der, og så drar du den opp. Og det er bare sånn dere må gjøre. Det finnes ingen copy-funksjon i FileZilla. Det kan tenkes det finnes det i andre FTP-klienter, men her finnes det ikke. Så du laster den ned og laster den opp. Du ser at de er helt like. Akkurat samme størrelse, ingenting. Og så tar jeg en refresh bare for å få med rettighetene. Og nå vet jeg at en fil må være skrivbar. Men for å være litt dum igjen, så lar jeg være å endre, så prøver jeg igjen. Og så står det noen gang, det er nesten samme feilmelding, så du legger ikke merke til en gang, men det står fila er ikke skrivbar. Så da må vi også gå inn i den her og gå på rettigheter. Og jeg gjør det her for at dere skal få det med dere. Skriv og skriv. Ok. Og da tar det en liten stund før det kommer flere feilmeldinger. Så prøver vi igjen. Og da må dere ha den e-posten som dere fikk fra meg, i hvert fall dere som har levert. Jeg gikk gjennom i dag morges klokka 7. Dere som har levert etter klokka 7, dere har ikke fått noe e-post, men dere får det litt senere i dag. Så databasenavnet, det er for de fleste av dere noe sånn som det her. IB101_2016, også studentnummeret. Og brukernavnet er typisk studentnummeret. Og for å gjøre det litt kryptisk, så er det databasepassordet tilfeldig generert. Men for å klare å huske det, så er han her. Og that's it. Fyll inn. Og det er nå vi trengte den databaseinformasjonen. Og den databasen, det er rett og slett et program som kjører på serveren, som lagrer innstillingene dine, all teksten du skriver, lagres i databasen. Ikke som en fil på filsystemet, men i det programmet som heter en database. I det tilfellet her så bruker vi det som heter MySQL. Hvis dere oppretter en konto på Domainshop, et sånt webhotell der, så får dere automatisk med databaseprogram som er MySQL, og så laster dere opp Drupal på samme måte. Og så installerer den da moduler, og det gjør den helt automatisk, og putter og går. Og det ser at det tar litt tid.
De her modulene de gir funksjonalitet til, til Drupal. Og vi skal installere flere underveis, men det er det mest grunnleggende som vi trenger. Vi skal lære å slå av og på de og alt mulig. Heldigvis er vi snart i mål. Hvis veldig mange av dere gjør det her akkurat samtidig, så vil det gå tregt. Ikke kjempetregt, for det er litt bedre server enn sist, men det kan gå tregt. Se der, ja. Nå har han installert alle modulene. Og så er da spørsmålet, hvor lang tid tar det å laste ned oversettelsene? 5%, 7, 10. Og det den gjør nå, det er at den henter ned de aller nyeste oversettelsene fra nettstedet til Drupal. Det er altså frivillige som sitter og oversetter det her. Og da må dere huske på at de frivillige, de har ikke uendelig med tid, så det finnes masse som ikke er oversatt. Og akkurat det her, det kan jeg ikke få til å gå noe fortere, så her må vi bare ta det med ro. De her oversettelsene kommer da fra en server, og så blir de lagret i databasen. Alt blir dyttet inn i databasen for at det skal være effektivt. Når dere laster opp bilder i Drupal, eller i WordPress, for den saks skyld, så blir de lagret som dokumenter eller filer på filsystemet. Men alt det som skrives av tekst, det havner i databasen. Ja. Så den gule boksen den kan vi fikse etterpå, og så er det bare gitt navn på det her. Og da er det faktisk ganske fint å vite hva det handler om. Så hvis du vet at det her skal være treff fotball, så skriver du treff fotball allerede nå. Men det her går det fint å endre etterpå. Men jeg kan godt skrive at det her skal være om treff fotball. E-postadresse, det kan gjerne være din e-postadresse, for eksempel. Da skal jeg bruke min private i det tilfellet her. Det blir også den, holdt på å si, administrator e-post, eller nettstedet sin e-postadresse. Og så må vi ha en konto som er superadministrator, den som har lov til å gjøre alt. Og den kan dere kalle akkurat hva dere vil. Men det kan være greit at den... Ja. Kanskje den heter det? Studentnummer underscore admin. Og passord, et eller annet. Passelig svagt. Ja, vi velger land nå da. Nordkorea, Norge, bomma med en. Ja, Berlin og Oslo er samme plass, så det... Det er greit nok. Samme tidszone. Det er ikke nødvendig å endre det. Ta-ta. Og nå snart er vi endelig i mål. Tenker vi skal ordne den der gule boksen nå. Nå vi får den opp hele tiden, vet du, hvis ikke vi gjør noe. Og den sier fra at denne filen med innstillinger, den er fortsatt skrivbar, og det må den ikke være. Og grunnen til det er at nå har Drupal lagret informasjonen om databasen og så videre i den filen. Og hvis noen tukler med den informasjonen, så forsvinner alt innholdet ditt. For alt innholdet ligger jo i databasen. Så derfor går vi tilbake i FileZilla. Så høyreklikker vi. Filrettigheter. Tar vi de bort. Egentlig for alle sammen. Sånn som det står 444 der nede. Og hvis vi nå går tilbake hit, så er den borte. Borte vekk. Så her står det velkommen til Treff fotball. Legg til innhold. Og så kommer det der. Skal vi gå tilbake til forsida? Nei, vi kom helt feil, ikke sant? Vi rotet oss bort på et annet nettsted. Det er noen som merket prøvd det, som har liksom vært her og... For det her er Treff fotball, og så klikker vi legg til innhold. Og så kommer vi til en helt annen plass. Og det som skjer her, det er at automatikken ikke passer så veldig bra for en installasjon hvor vi har en flerbrukerserver, hvor alle sammen har tilde, brukernavn og så videre. Hadde vi hatt eid vårt eget domene, sånn som dere gjerne gjør på Domeneshop, så hadde dere ikke merket det her engang. Men grunnen er at vi deler på en server. Så da må vi
enda en gang innom Farsilla. Og det her som vi gjør nå, det pleide jeg tidligere å gjøre langt ut i kurset. Jeg syntes det var noe herk, men nå har de bestemt seg for at det her skal være standardoppførsel. Så da må vi gå til den mappa som heter Drupal-mappa igjen. Og det er altså den mappa hvor core ligger, og modules og sites og så videre. Så ser dere at det er en hel mengde filer som begynner med punktum, og spesielt en som heter htaccess. Og den må vi faktisk da dessverre inn i og redigere. Og da kan dere velge enten å laste den ned og redigere den, eller redigere den direkte fra Filezilla. Og vi skal gjøre det rett fra Filezilla. Hvis dere høyreklikker, så kommer det opp View and Edit. Og hvis dere er heldige nå, så får dere opp det spørsmålet her. Og da skal dere ikke, altså dere som er på Windows, dere skal ikke bruke Notepad. Dere skal bruke et eller annet annet. Og hvis dere ikke har noe annet, så får dere laste ned Notepad++. Det Notepad suger. Sa jeg det høyt? Ja. Skal vi se om vi finner det? Ja, det ligger selvfølgelig i... Og dere som har Mac, så tror jeg faktisk standardprogrammet fungerer, så dere slipper å gjøre det her. Men vi andre som har Windows, vi må gjøre det. Sånn. Og... ja. Da kommer det opp sånn som det her. Masse kryptisk. Hvis du ikke får det delt opp nedover sånn som det her, men du får det som ei lang linje, sånn som du gjør i Notepad, da vet du at du har et program som ikke er bra nok. Så Notepad++ for dere som er på Windows. Og så kan vi lete etter base, eller egentlig rewrite base. Og det er egentlig ikke så vanskelig. Det forteller bare hvor Drupal er hen. Så da kan jeg gå tilbake til serveren min, og så kan jeg se, hvis vi går til, hvis vi gjør sånn, jo, her er Drupal, her virker alt. Og så er det, hvor er Drupal? Jo, det er domenenavnet, det kan vi se bortifra, og så er det den stien. Hvis dere har installert en undermappe, så må dere ta med undermappa. Men jeg har installert den på rota, så det der er, her er Drupal. Da kan jeg gå tilbake her i Rewrite Base, ta bort det kommentartegnet og lime det inn. Og som sagt, dette ville jeg vanligvis gjort langt ute i kurset, men nå må vi gjøre det med en gang. Så lagrer vi. Og så lukker vi, og da vil Filezilla oppdage at dere har gjort det her. Hvis jeg er i Filezilla. Da spør den om det her. Oi, en fil har endret seg. Vil du laste den opp? Ja, det vil jeg veldig gjerne. Og så har han lastet den opp. Og da er det vel sånn at da er målet da, at når jeg klikker til for eksempel legg til innhold, så skal det virke. Ja. Og så legger vi til en artikkel, bare for moro skyld. Endelig. Dette tok alt for lang tid og var for vanskelig. Lagre og publisere. Ja, så kan vi gå på forsiden og se om den havna der. Yes, det gjorde den gitt. Øy. Så alle artikler de havner på forsiden. Alle grunnleggende sider de må du plassere i menyer. For eksempel der hvor det står hjem. Det er jo forsiden, ikke sant? Der kunne dere plassert en side. Skal vi gjøre det for moro skyld? Klart vi skal det. Ja. Snarveier. Hvis vi klikker på snarveier, så kommer det forhåndsdefinerte ting som det er kjekt å ha kort vei til. Legg til innhold. Grunnleggende side. Dette er en side. Den havner ikke på forsiden. Og jeg klarer ikke skrive touch. Men det orker jeg ikke skrive. Hvis jeg bare trykker lagre og publisere nå, så forsvinner den. I betydning av at du ikke ser noe sted. Derfor så er det veldig lurt å gå bort på menyvalg samtidig. For hvis ikke, så må du faktisk vite hvor den havner. Så vi lager oppføring. Dette er en side. Den tar da automatisk titteren på siden og bruker det. Jeg tror bare jeg kaller en test akkurat nå. Hvor skal den havne hen? Ja. Hovedmenyen er vel supert. Vi har bare den. Vi kan lage masse menyer senere. Lagre og publisere. Ta-ta!
Så her kan vi drive og det den enkleste måten å få de her grunnleggende sidene til å vises. Hvis vi går hjem, så ser vi at nyheten ligger der, men ikke den testsaken, for det var en grunnleggende side. Og det her er litt sånn som de fleste nettsteder er basert, at på forsiden så er det litt sånn dynamisk stoff, og så har man menypunkter som gir deg all slags mulig informasjon. En del i sånne fancy byråer i Oslo vil jo si altså at nyheter det er helt ut. På forsiden så skal vi ha funksjonalitet i stedet for. Hvis vi går på gjensidige.no, har de nyheter på forsiden si? Eller har de knapper for å velge forsikring? Hvem vet? Vi har ikke testet, ikke vært der på lenge. Nei, det er i hvert fall ikke så veldig mye nyheter. Vi har én ting her de. De satser bare på én ting, og det er å pris på forsikring. Og så har de skjult alt mulig annet der oppe. Sånn er et moderne nettsted. Du ser ikke spor av en nyhet, det er bare funksjonalitet. Så kanskje dere har lyst til å lage det sånn senere. Hvem vet? Og det kan vi godt få til. Så for moroskyld så tror jeg at vi skal endre den testsida til å være forsida. Nå lærer vi mye på en gang, men ikke sant? Drupal-mappa mi, det var der hvor det begynte rett etter studentnummeret. Der står det nå node-2. Det forteller meg rett og slett at det andre innholdet er lagd. Og det er på en måte identifikatoren til den sida. Vi skal vite seg en litt kulere måte å gjøre det på senere, men det er rett og slett node, det kan dere tolke som innhold, og nummeret bak, det forteller bare hvilket nummer i serien det er. Så det her er nummer to. Så kan vi gå på administrer, og kanskje på konfigurasjon, og så på kanskje på informasjon om nettstedet. Og så står det standard forside, ja. Ja, men så kult da. Vi tar med den skråstreken. Node 2, ja. Hva skjer da? Jo, da kommer selvfølgelig den testsaken først, i stedet for de her nyhetene. Så hvis jeg nå går hjem på forsiden, så kommer den saken der, i stedet for alle de nyhetene vi så i stad. Og nå er det de nyhetene vi ikke finner da. Og det er også litt kjedelig. Så derfor skal jeg bytte tilbake akkurat nå, for å ikke forvirre alle sammen så veldig. Så for å få frem alle nyheter, så skriver du bare node, og det er det som er standard. Det betyr rett og slett at den ber om å få alt innhold av en alt innhold som skal vises på forsiden. Sånn. Så da har vi forsiden vår igjen med alle nyhetene nedover, og så har vi de grunnleggende sidene oppe i menyen. Så om dere starter nå, eller om dere venter til tirsdag og har meg i bakhånd, det er ikke så nøye, men dette er det vi skal gjøre neste uke. Vi skal få opp Drupal og bli trygg på å lage innhold der, og på en måte ikke bli redd av det her. Men jeg er enig i at dette var ikke så lett. Det var mange ganger vi måtte innom Falsilla for å gjøre ting. Og grunnen til at det er sånn, det er faktisk sikkerhet. Så nå har dere allerede lært at sikkerhet og brukervennlighet, det går ikke hånd i hånd. Eller hånd i hanske. Jo sikrere noe blir, jo mer tungvint blir det. For det letteste som hadde vært her, det var å si at hele filsystemet var skrivbart. Da ville det ikke få blitt stilt et eneste spørsmål. Da ville installasjonen bare gått igjennom. Men det betyr også at det første sikkerhetshullet i Drupal, så ville serveren din vært komprimentert. Da ville angreperen hatt full kontroll. Så derfor så har vi sånn at vi må gi skrivetilgang på files-mappa, men vi må fjerne skrivetilgangen på settings-fila etterpå. Masse sånn dildal, men det er altså sikkerhet som er grunnen. Fordi at det som vi putter på nett, det blir angrepet hele tiden. Kontinuerlig. Og de kriminelle, de er alltid et lite hakk foran oss lovlydige. Men vi må i hvert fall prøve å ikke gjøre oss til et mål. Det betyr også at i løpet av kurset så skal vi oppgradere Drupal, fordi at det kommer nye versjoner, og det er også hovedsakelig av sikkerhetsgrunner. Av og til så er det mer funksjonalitet vi vil ha. Ja. Skal vi ta bare og bla igjennom de slidene jeg hadde, som vi kommer til å ta opp igjen egentlig neste gang.
Ja, det alltid sånn når jeg kjører den første forelesningen her med Drupal-installasjon, så blir jeg litt sånn, uff. Jeg håper dere litt mer entusiastisk, og at dere faktisk går på med mot og uten å være redd. Og samme hva dere gjør, så klarer vi å rydde opp. Ok, husk på det. Samme hva dere gjør, om dere klarer å rote det helt til, så er det null problem å rydde opp. I promise. Så om dere roter til opplastingen, eller krasjer databasen, eller hva som helst, I fix. Så det er bedre at dere prøver å herje på, enn at dere ikke gjør det. Så den administrasjonen, den er hovedsakelig bygd opp i de hovedpunktene her. Innholdsbehandling, det som vi kaller content på engelsk, og som har det her stikkordet node når vi ser på URL-en. Så har vi oppbygning, eller struktur. Og det er der vi skal bruke en god del tid på å gjøre Drupal bra. Det er det som Drupal er god på, det er å bygge opp strukturen på en god måte. Det å lage innholdet og skrive en side eller en artikkel, det gjør du like godt i WordPress, eller Joomla, eller whatever. Men det er det her å lage struktur uten å være programmerer som Drupal er god til. Så hvis dere tør litt der også, i løpet av kurset, så kan dere lage fantastiske ting. Og det er litt derfor jeg gidder å holde det kurset her. Jeg behøver ikke gjøre det, men jeg synes det er gøy. For vi kan hvis vi vil. Så det skal vi gjøre. Vi skal se litt på brukeradministrasjon. Og så har vi allerede vært inne på innstillinger. Det som jeg klikket på som heter konfigurasjon. Og så skal vi sjekke ut rapporter, fordi at rapportene inneholder litt feilmeldinger og sånn, og det ene jeg skal vise dere som dere kan ignorere, inntil videre i alle fall. På innholdsbehandling, så her er det en feil da, faktisk. Innholdstyper, det er nemlig del av oppbygningen, så det skal jeg rette på. Innhold, foreløpig har dere to typer, artikkel og side. Vi skal lage flere. Det er det som er gøy, å lage innholdstyper så du kan publisere forskjellige typer ting. Så treff fotball, bare så jeg har sagt allerede, der skal det komme spillere, og det skal komme noe som heter kamp. For du kan ikke omtale en spiller som en nyhet. Nei, for at en spiller han har spilt så og så mange landskamper, han har en posisjon på banen og så videre, så her skal vi gjøre mye artig. Kommentarer. Ja, kommentarer, det er jo litt ut da, for nå skjer jo alt på Facebook. Det er jo der all diskusjon. Og så er Facebook ut, for nå skjer jo alt på Snapchat, og så er Snapchat ut, og så kanskje det er en idé å prøve å holde litt av diskusjonen på ditt eget nettsted likevel, fordi at de tjenestene man bruker endres hele tiden. Men hvordan du lagrer kommentarene, det er forskjellig. Drupal har sin egen måte og intern måte å behandle det på, men du kan koble til Facebook hvis du vil, eller Discuss Us, eller Discourse, eller. Det er mange mulige måter å gjøre det på, men det kan være en idé å prøve å ha kommentarene på ditt eget nettsted. Eller kanskje du lager et nettsted for en bedrift og vil slå av kommentarer helt. For at det skal ikke være noe diskusjon. Liksom, om bedrifter så kommer det masse kommentarer nederst. Not so much. Så alt dette kan vi styre lett. Så det ser vi frem til. RSS-publisering. Jo, det er nettopp hvis du har lyst til å støtte de her folka som bruker en nyhetsstrømleser. Så kan du faktisk publisere innholdet ditt som RSS. Så de kan slippe å besøke nettsiden din. Direkte. Det er kanskje en liten selvmotsigelse. Og så har vi det som heter taksonomi. Og det er nesten ingen som vet hva det betyr. Noen som har kanskje på helsefag som har vært borte i det, eller som har holdt på med biologi. Men det handler da om klassifisering eller kategorisering. Det er rett og slett å fortelle hva er innholdet ditt. Ikke sant? Hva handler det om? Og de som holder på med Instagram vet jo veldig godt hva det er. Alle de emneknaggene, som det heter på norsk, da, eller hashtagene som du bruker på Instagram, det er klassifisering. No filter, Molde, beautiful day, og så whatever dere bruker. Så taksonomi er det samme. Det er bare en annen måte å gjøre det på, og med et finere ord. Men det er emneknagger og kategorier det handler om. Du trenger ikke bruke det, men det kan være himla praktisk. Fordi at da kan du navigere innholdet ditt på en helt annen måte. Ikke sant? Dere kan lage masse fine menyer, og folk kan klikke seg gjennom dem. Men av og til så er det veldig kjekt at en sak er tagget med det den handler om. Kanskje et navn eller et sted, og så kan man få opp alle tingene som handler om det.
Så det skal vi lære en del om, og det her er Drupal veldig, veldig god på. Så det her er også en grunn til å bruke Drupal. Oppbyggingen vår, og der er Drupal utrolig fleksibel, og det kan fort bli litt vanskelig, men de tingene vi skal se på er i hvert fall blokker. Og en blokk, det er rett og slett bare et firkantet område som fyller opp skjermen din. Altså vinduet som nettsida de består av. Vi skal vise de etterpå, men det er rett og slett oppbyggingen din, som du skulle ha lagd en liten tegning, hvor du har et område hvor du tegner sånn, og så har du en område der og et område der. Du deler opp siden din. Menyene dine, de har vi allerede sett en av, en sånn hovedmeny. Og den har gjerne en sentral plassering. Så kan du lage så mange menyer du vil, og du kan vise dem hvor du vil. I det hele tatt går helt bananas med menyer også. Er det nyttig? Ja. Moduler, det er rett og slett det som du kaller en plugin, gjerne på engelsk, i andre system. I Drupal så heter det module, også på engelsk. Og det er et klassisk eksempel er hvis du har lyst til å ha værtjenesten fra Yr, integrert i nettsida di. Så i stedet for å kopiere masse JavaScript-kode fra Yr, så installerer du modulen som heter Yr Weather Data, og så sier du at du vil ha været fra Molde. Done. Skal vi vise det? Ja, det må vi vise. Jeg har en... skal vi ta det der borte hvor jeg har adressen? Sjoportalen. Værvarsel. Her har vi været fra Molde. Og vi har ukesvarsel. Og vi har radar. Det var installer Yr Weather Data. Velg Molde. Done. Ja. Og sånn er det veldig, veldig mye av. Og det er veldig kjekt. Og det der har selvfølgelig WordPress også. Det er ikke noe som er spesifikt for Drupal det der. Men i hvert fall for Drupal 7 så synes jeg at Drupal var bedre. Drupal 8 er så ny at det er ikke alle modulene som er oppgradert enda. Og det kommer vi tilbake til. Utseendemaler. Det er rett og slett en mal for utseende på nettsida di. Det som man kaller theme på engelsk. Og noen steder oversatt til tema. Det der kan dere skrive selv, helt fra scratch. Litt vanskelig, men vi skal se litt på det. Men det handler, altså, skal vi se. Sånn. Dette er den standardmalen som kommer med. Og hvis alle sammen bruker den, så er det veldig lett å se hvem som har Drupal-nettsteder, men det blir jo veldig kjedelig. Så derfor så endrer vi på det her. Så under utseende så ligger det allerede noen valg, men ikke så mange. 3 stykk. Og Bartik er jo den som ser finest ut i anførselstegn. Så her må vi ut og lete etter ting for å finne noe som er mer fancy. Så for Drupal 7 så var det 5 eller 10 000 valg. For Drupal 8 så er det sikkert bare 100 eller 500. Fordi at Drupal 8 er helt fersk. Men det merker vi etter hvert. Men det er i hvert fall kjekt å kunne tilpasse det. Det er andre ting også. Det er noe som heter visning eller views, som vi skal bruke litt tid på, men det blir litt tidlig å snakke om å vise det akkurat nå. Men det er en listebygger. Brukeradministrasjon. Det er sette hvor mange brukere vi har, hvilke rettigheter brukerne har, og eventuelt roller som de trenger. Og da er det sånn at de tillatelsene er ikke per bruker, men det er per rolle. Vi skal vise det etterpå, kjapt. Rapporter, der skal vi foreløpig nøye oss med status. Men det finnes rapporter om masse rart. Og nå sist så hadde jeg en bruker som sa at det og det ikke virket, men da kunne jeg gå inn og se at Johan hadde gjort det, og det virket veldig fint, det var han som hadde skrevet feil adresse, og så videre. Så du, på en måte, du har litt hjelp her i alle fall. På innstillinger, eller konfigurasjon, så er det så himla mye å velge mellom, men vi skal nøye oss med nettstedsopplysninger akkurat nå. Så skal vi bli kjent med alt det andre etter hvert. Hva skal vi gjøre innen neste torsdag? Den lista der har manglet et punkt. Vi skal installere Drupal. Det er hovedpunktet. Om vi rekker å gjøre alt det andre innen neste torsdag, det vet jeg ikke.
Men installere Drupal, skrive litt innhold, rote litt rundt. Og så kan dere gjerne se om dere får til blokker og menyer. Men jeg kommer til å gå gjennom det på neste torsdag. Men det er veldig kjekt å prøve på egen hånd, og jeg gjentar at det går ikke an å ødelegge det her. Eller jeg kan fikse hvis dere ødelegger da. Skal vi bare gå tilbake til nettstedet og se på et par menyer? Jeg vet at jeg går over tida nå, derfor at jeg ikke har tenkt å holde på 2 timer i dag heller. Og det er fordi at jeg skal på kurs. I dag har jeg god unnskyldning. Andre ganger så har jeg ikke så mye på hjertet. Ok, konfigurasjon står det der. Noen ganger så står det oppsett. Og noen ganger så står det innstillinger. Og det er jo rett og slett fordi at det er frivillig som oversetter det her, og så mener noen at ja, men det heter jo oppsett, hvordan man setter opp nettsted. Ja, og så sier noen at det heter innstillinger, og så kommer det en tredje person som sier konfigurasjon. Og den som da endret oversettelsen sist, den vant jo. Så akkurat nå så heter det konfigurasjon. Vi skal ta den røde boksen der om et lite øyeblikk. Ok, jeg har ikke oversett den. Så ikke overse røde bokser vanligvis, men nå skal vi overse den. Så nedover her så er det masse informasjon. Vi skal ta for oss 2 ting. Vi skal ta kontoinnstillinger og informasjon om nettsted. Så informasjon om nettsted var vi inne i stad, og vi endret standard forside. Det vanligste som dere må endre, det er nettstedets navn, fordi at når dere installerte Drupal, så gjorde dere i full fart og glemte hva nettsted handler om. Så det gjør vi her. Treff fotball. Treff da. Kanskje jeg har lyst til å skrive om håndball også. Slagord. Treff er best. Jeg er ikke medlem av Treff, så det her. Ja. De andre boksene skal vi la være. Så kan vi bare gå hjem og sjekke at jo, Treff står det der nå, og Treff er best står det under. Så hvordan de her tingene vises, det bestemmes av utseendemalen. Ikke sant? Så at titteren står der, og, med det, og det ikonet der, det kan du endre. Det er Drupal-ikonet, der kan du finne Treff-logoen i stedet for. Og så kan du endre den blå her til grønn, og så videre. Det gjør dere på utseende. Dere kan faktisk stille de fargene her dynamisk. Bare ved å klikke dere rundt. Men det skal dere få lov til å holde på etterpå. Tilbake til konfigurasjon. Hvis vi er ofte på konfigurasjon, hva gjør vi da? Jo, vi huker av den der. Og da kan vi gå på snarveier. Og da så du at konfigurasjon, legg til innhold og alt innhold, det ligger der. Så alle de tingene vi bruker mye, de kan vi klikke denne stjerna for å få den til å dukke opp i snarveier. Nå er det ikke sånn at jeg er så ofte på konfigurasjon, så jeg tar den bort. Det andre vi gjør er kontoinnstillinger. Og her skal vi endre bare én ting. Og det er den her. Hvem kan registrere kontoer? Besøkende, men administrator må godkjenne etterpå. Og det er litt irriterende å ha det valget, for det er så mye folk som prøver å bryte seg inn. Så vi oppdager at det er veldig mange som prøver å opprette kontor, så det er like greit å bare huke av kun administrator med en gang, for å slippe alt det der styret med at folk tror de kan bryte seg inn på nettstedet. Alt det andre bryr jeg meg ikke om akkurat nå. Ja. Er det noe mer på konfigurasjon? Nei. Vi skal la resten ligge til en annen gang. Men her kan du sette opp masse rart. Språk. Hvis du installerte på norsk, så ligger det her. Og så ser du en annen ting som er litt fint, det er at engelsk ikke er der. Så hvis ikke du vil ha engelsk, så er det ikke der. Har du lyst til å ha til engelsk, så er det bare å legge til språk. Og den støtter alle språk, men det er ikke alle språk som er like godt oversatt. Så vi ser at jeg sa 90%, men det er 85% av grensesnittet som er oversatt. Jeg tror også har gjort det frivillig, og det er 4500 tekststrenger, så det er ikke så rart at det ikke er helt ferdig. Men det blir bedre og bedre etter hvert. Brukere. Der er det bare én bruker. Hvis du klikker på han, det er forresten det samme som å klikke der oppe, så kommer du til en adresse som heter user, skråstrek og så et nummer. Husker dere at innholdet det var node, skråstrek, et nummer? Så alle brukerne har et eller annet nummer, og alt innhold har et nummer. Så det eneste jeg ville si nå var at user 1, det er han som er superadministrator. Så noen steder vil det si at de snakker om user 1 hvis dere googler, og andre steder vil det si superadministrator, og noen ganger så slurver de og sier bare administrator. Men det er meg, den første kontoen du opprettet. Og da kan du, hvis du har lyst, legge til en bruker til. Og det kan være lurt å gjøre for å teste hvordan nettstedet fungerer for de som ikke er administrator. Og
Gmail, det tåler at jeg har noen aliaser. Hans kanskje, bare. Brukernavnet trenger ikke være sånn, altså du kan skrive helt vanlig her. Og er jo også, går også fint å ha brukernavnet for de som har sånne navn. Så du trenger ikke ha numeriske greier der og små bokstaver og sånne ting. Og når du oppretter en vanlig bruker, så vil den være autentisert, altså en som er innlogget. Og så kan du velge om den skal være administrator. Men nå er jo nettopp poenget at vi skal ha en som ikke er administrator, så jeg hukker ikke av det. Passordene er like. Er ikke like. Nei, nei, prøv en gang til da. Nå da. Nå står det at jeg er like. Prøv igjen da. Yes. Så da kan vi se at han ligger der sammen med den andre. Så da står det rollene på de her, og han har ingen rolle, han er hans. Så de som bare er en vanlig bruker, de har ingen roller. Så skal vi komme tilbake til det her med roller. Dere ser at rollene ligger her. Dere kan opprette flere roller. Typisk er at dere oppretter en rolle som er redaktør. Og hvis det er et stort idrettslag som treffer, så kunne du opprette en rolle som var journalist eller lagleder, hvis du vil at laglederne skal kunne logge seg inn. Og når du har opprettet de rollene, så må du etterpå gi de hver enkelt rolle tillatelser. Og det er jo her at det fort blir litt uoversiktlig, for den lista her er jo ganske lang. Så sånn er nå det. Vi skal komme tilbake til det. Det viktigste tillatelsen er nede på Node, og det er de som gir deg tilgang til de forskjellige i type innhold. Så hvis vi ser etter her, så har vi artikkel og grunnleggende side, og da står det at ja, kan du slette alt, slette eget, redigere alt innhold, redigere eget og så videre. Og det er rett og slett for å ha litt kontroll. Litt sånn som en vanlig avis hvor du har en redaktør som sier fra når ting kan publiseres eller ikke. Skal vi ta denne ene feilmeldingen da? Det er ett eller flere problemer. Da kan du klikke på statusrapport da, og se. Og dette er jo en av de mange rapportene som du kan få frem. Og hvis alt er hvitt og fint, så er alt i orden. Men vi vet jo at det var noe gærent, og der er det den røde der. Og den røde der skal jeg ikke fikse i dag. Nå har vi vært nok inne i Falsilla, det får være grenser. Så den ene røde der skal det få lov til å overse inntil videre. Men det er også da en sikkerhetsmekanisme. Så bare for å si det igjen, sikkerhet og brukervennlighet, det går ikke hånd i hånd. Eller hånd i hanske. Men jeg skal vise dere hvordan dere fikser den der. Det står dokumentert og så videre, og det ligger i en konfigurasjonsfil, settings, .php, den som vi drev og endret filrettigheter på. Men da må dere inn og redigere i den enda en gang, og det får være grenser. Dere skal prøve å få opp Drupal til å funke nå. Men på de her rapportsiden så er det altså mye forskjellig. For eksempel, og der forsvant skjermbildet her, men jeg ser det veldig fint. Og de som ser opptaket, de ser det fortsatt. Men for dere som er her, så kan vi jo slå på igjen. Vi venter bare på at prosjektøren skal komme på. Oppdage. Det tok lang tid. Det var en bra forelesning, det her, gitt. Nei. Nei, da ble det kanskje ikke noe mer billig, da. Det går bra, det. Vi kan avslutte nå. Dere har mer enn nok å holde på med. Så vet du hva, da takker vi for forelesningen og oppmøtet. Neste gang så blir det litt mer strømlinjeforma, ikke så mye klikking rundt omkring i Falsilla.
Da blir det klikking i Drupal i stedet for, men det er mye tryggere, for da er det jo en nettleser, ikke sant? Og det er det jo vant til. Altså der kom det, men vi avslutter nå allikevel. Nå har vi rundet av. Jeg kommer til å legge ut det her opptaket litt senere i dag. Så for de som har lyst til å ha et støttehjul når de begynner, så kan de se det senere, eller så kan vi gjøre det på tirsdag sammen nede på labben. Det er også lov. Ja, nei, takk for i dag.